Da kvinnen i forrige århundre bevar sin stilling som ufri trell, da kjempet hun ofte en maktesløs kamp mens hun jobbet fra morgen til kveld. For kvinnen var ei med i styre og stell. Hennes krav måtte vinnes med sverd. Hun var opplært til taushet, men våget seg fram og tiltvang seg menneskeverd. Og framsto Camilla kollet og ga oss kvinner nytt syn på oss selv. Jenter skulle få utdannelse, få utvikle evner og skyld. Man talte høyt om moralsk forfall, det var jo et kvinnelig kall. Å verne om hjemmets lune fred, og ei gjøre mannen fortred. Vårt borgerskap lovpriste renhet og dyd, men dette gjaldt ikke for menn. Og hun som gikk sterkt ut mot dobbelt moral, var modig og stansig. Borgerskapet sitt hykleri medførte prostitusjon. Fattige kvinner ble tvunget ut for å fylle denne funksjon. Katti Anker Møller viet seg til arbeiderkvinnen og den ugifte mor. Hun reiste krav om prevensjon og abort og et mødrehygienekontor. Fremdeles var kvinnen umyndiggjort, stemmeretten var forbeholdt menn. Men Gina Krog startet stemmerettsforening, begge kjønn stod samlet i den. I industrien var skjevheten stor, med ulik lønn for kvinner og menn. Fabrikken gikk kvinner til streik, og stillingen ble bedret om seg. Men gjennom historien har vi nå lært at kvinnene får ingen rett. Uten å bygge på langvarig kamp, kjempe sammen og bruke sin.